1. Shericka Jackson har näst bästa tid I världen I år efter att hon vann det amerikanska mästerskapet på 49-78. Det gör henne kanske inte till favorit allikevel för Salva Eid Nasser har bara tappat en gång på halvan säsong nu. Det var för Shawnee Miller som har årsbäst I världen, men här kommer Shericka Jackson med bedre årsbeste enn Eid Nasser. Så har vi Saini da, som overrasket I Rabat. Da hun presset Eid Nasser helt fram til målstreken, og ble nummer 2 på 50-24. Bare et tidel bak. Kristine Botloggetsve fra Botswana. Botswana, 3 I Shanghai tidligere år. Europamester både på 4x400 meter og på 400 meter individuelt Sviti Erzetic har kommet seg ned 50-85 I år, løpt hjemme I Polen. Så har vi britiske Lavai Nilsen, som har egyptisk mor og dansk far. Har 51-51 som årsbeste, løp fortere det under EM I fjor. Men Eid Nasser har fått en skikkelig utfordring her for Shericka Jackson. Hvis hun beholder det nivået hun holdt hjemme på Jamaica, så skal Eid Nasser få mer å jobbe med her enn hun har fått tidligere I sesongen. Og kanskje må hun under 50 sekunder for første gang I år, Eid Nasser, hvis hun skal vinne. Ja, det tror jeg et bra tips, Jan. Jeg tror også vi skal se opp for 22 år gamle Zaini banen innenfor Salva Eid Nasser. 22 år gammel altså fra Niger. Har rå avslutninger, omskolert 800 meter løper og til og med terrengløper. Ja, og har bare 1100 del bak da. Rabat har hun perset med en hel del. Nå det I gang, Salva Eid Nasser, rett fra personlig rekord på 200 meter I USA. Går bra bortover her nå. Plukker inn Shericka Jackson I banen utenfor og ser ut til å ha kontroll på løpet. Ja, Zaini I banen innenfor og slit med åpningsfarten til Eid Nasser, men vi skal følge med på avslutningen til jenter I bane 4. Det Okolo I den ytterste banen som nærmest Eid Nasser når de går inn I den siste svingen, men det herfra inn, det kan skje veldig mye. Eid Nasser pleier å være sterk her, får vi se om Shericka Jackson kan komme tilbake. Ser jo ikke sånn ut I det hele tatt når de går ut på selve oppløpet. Det Zaini, den tidligere 800 meter løperen som kommer voldsomt, og som har Eid Nasser nå, feier forbi. Det kommer seg forbi, for Eid Nasser kommer tilbake igjen og tar det. 49-18, stevnerekord. Og en fantastisk tid på Eid Nasser. Bare noen hundredeler bak hennes personlige rekord. Årsbest I verden. Nei, det det ikke. Det noen hundredeler bak det. Ja, Shawnee Miller Oipo har 49-05 fra Gainesville, Florida, 27. april. Men bortsett fra det, så det de to som en og to her I dag som... Trone øverst på verdensstatistikken så langt I år. Ropa et lite varsku I forhold til avslutninga til Zaini fra Niger. Altså viser oss I dag at hun har tatt store steg som 400 meter løper. Siden 2006 det bare en jente som har løpt under 49 blank, og det verdensledende Shawnee Miller Oipo. Og det sier litt om det Eid Nasser presterer her, for hun nære grensa nå. Altså, mesterlig hvordan Eid Nasser.